President, på sin utmerkede liste over sentraliseringsstatsråder kunne representanten Vedum fortsatt med fiskeriministeren, som våkner opp og lurer på hva han kan gjøre for de store trålrederne i dag. Regjeringen har altså utløst et kystopprør i Nord-Norge med sitt forslag til fordeling av torsken når trålpliktene faller bort. Kystfiskerne skal få 7%, president. Torsketrålerne skal få 93%. Så også der er denne regjeringen en regjering for de på toppen, de som har mest fra før, og ikke for kystens folk. Frossenfisk fra trålere vet vi også at hjelper lite for norsk sjømatindustri, og derfor også den landbaserte industrien frustrert over det her. SV mener fiskerettighetene skal gå til kystflåten, sånn at de kan skape liv, aktivitet og arbeidsplasser i kystsamfunnene våre og i nord. Hvorfor vender regjeringen kystfiskerne ryggen? Statsminister Solberg. President, dette er jo tross alt et forslag hvor vi flytter kvoter, hvis det gjennomføres, fra trål til kystfiske. Det er jo ikke en fordeling av torskekvotene som sånn. I utgangspunktet er det sånn at kystfiskerne har den absolutt største andelen av kvotene totalt sett i Norge. Men i en avvikling av plikter, så vil man i så fall gi mer tilbake igjen til kystfiske, for å sørge for at det blir mer ressurser lokalt, enn fra de trålerne som i dag har en plikt til å levere. Så det blir et litt spesiell måte å sette sammen spørsmålet på, når vi vet at det store flertallet av den største andelen av ressursen på torsk allerede går til kystfiskerne, og de får altså mer gjennom den ordningen som vi har foreslått. Nå ligger saken i Stortinget. Det er en sak som for noen samfunn vil ha en utfordring ved seg. Derfor har vi sørget for at det skal være mulig å kunne etablere god ny næringsdrift knyttet til dette. Men det er altså slik at vi må sikre oss at vi har lønnsomhet i alle ledd, hvis ikke ender vi opp med å fryse fisken på utenfor kysten vår i stedet for.